Velkommen til iPad-versjonen av Tux Paint, et program som har vært populært i mange år på PC og Mac. Nå har det også kommet for iPad. Men vær klar over, dette her en halvferdig versjon, så du kan få en del problemer underveis, så det lurt å lagre. Så liker jeg heller ikke at det reklame nederst på siden, som du ikke nok kan klikke vekk, sånn som jeg har gjort. Du har også et problem når du kommer til å lagre sidene etterpå. Vi skal vise en workaround på det. Ok, la oss teste. Borte til venstre så har du de forskjellige verktøyene. Og borte til høyre så har du de forskjellige penslene. Tux Paint et fantastisk bildebehandlingsprogram for barn. Kanskje det beste som barn møter til å begynne med. For den følger prinsippene med fra mer voksne bildebehandlingsprogrammer. La oss titte litt på brushes. Her borte kan man da tegne med forskjellige, man kan bla opp og ned, så har man forskjellige pensler man kan tegne med. Man velger farger nede på oppgavelinjen. Her for eksempel en stor rød, og det kommer også lyder. Det ikke alle som liker disse lydene, men de kan man jo da eventuelt mute. Ungene liker de veldig ofte. Man kan velge andre ting. Her kan man for eksempel tegne, trykke inn blomster eller tegne med blomster. Nedover her så finnes det en del artige ting, sånn som for eksempel denne katten, som du tegner kattespor og så videre. Det mye spennende nedover. Her kan man tegne ekorn på tur, og man kan tegne løv som kommer forskjellige steder. Men det var bare for å vise dere forskjellige typer pensler. Så la oss begynne på et nytt ark. Jeg trykker på New, velger en hvit side og trykker Open nede til venstre. Så spør den om vi lagrer det bildet som ligger i bakkant. Nå sier jeg nei til det. Ok, la oss titte øverst først. Vi har da tegnebørsten. Jeg velger meg en brush som her nede, og så velger jeg en farge. Og så tegner jeg på skjermen her på denne måten. Jeg kunne også tegne med linjer. Da tegner jeg en linje av gangen på denne måten. Jeg går tilbake og tegner med en mer sånn frihåndstegning. Jeg tegner et hus her nå på denne måten. Veldig enkelt tegnet. Viktig å... Så skal jeg ha et tak på denne måten. Så kunne jeg gått for eksempel og farget dette her. Da går jeg inn på den som heter magi. Der det mye spennende. Men nå skal vi først titte på standard som heter fill. Og da går jeg inn og så velger jeg farge. Jeg vil for eksempel ha grønn plen. Jeg trykker på rød farge for at jeg vil ha et rødt hus. Jeg vil ha en blå dør som jeg vet til. Jeg vil ha for eksempel gule vinduene, og så vil jeg ha brunt tak. Men legg merke til hva som skjer nå. Jeg skulle tegne taket brunt og fikk hele skjermen brun. Da går jeg bort til venstre og trykker på undo på denne måten. Og så legger jeg merke til at taket mitt ikke tett. Så den følger prinsippet fra vanlige bildebehandlingsprogrammer om at hvis vi skal fylle noe, så må vi tette igjen eventuelle hull, og nå tegner jeg igjen dette hullet. Går tilbake til magi, går tilbake til fill, og så får jeg til å ha en brun bøtte. Vi kan også titte litt på shapes som vi finner bort på tools. Nå har man en del shapes borte til høyre, og jeg velger nå en sirkel, og jeg velger gul farge. Og med farge, og så drar jeg ut den sola som jeg nå vil tegne. På denne måten. Så kan jeg gå tilbake til Paint, og så kan jeg fortsette å tegne gule solstråler ut fra denne sola. Vi vil kanskje også ha blå himmel, så jeg går tilbake til magi og velger blå og trykker på fill. Utgangspunktet så det disse basic fargene, og jeg får ofte feil hvis jeg trykker på flere farger borte til høyre nede for å velge flere farger. Så det jo dette her med å lagre. Jeg trykker nå på save. Nå lagret jeg bildet. Men problemet mitt at jeg lagret dette bildet bare inne i appen. Jeg fikk den ikke ut i selve bildeoversikten min.
Og hvis man går på share her, så ser det ut som man kan dele på mange forskjellige tjenester. I hvert fall så får jeg ikke til det. Så da tar vi en liten workaround I forhold til hvordan vi skal kunne lagre dette. Vi tar power-knappen og plus-knappen på iPaden, og så trykker man, og så tar man et skjermbilde. Så kan man eventuelt gå på dette bildet, og så har man flere muligheter I forhold til å redigere. Så da gjør jeg sånn på denne måten. Det litt teit, men det blir en workaround på hvordan vi faktisk kan få lagret bildet vårt. Og så trykker jeg på ferdig, og så trykker jeg på arkiver til bilder. Og da har jeg fått lagret bildet fra TuxPaint. Dette var en veldig kort innføring I hvordan TuxPaint funker på iPad.